Salme 12. Til sangmesteren på en åttestrenget harpe, en salme av David. Frels Herre, for det er ende på den gudfryktige. For de trofaste blir borte blant menneskenes barn. Alle taler tomhet med sin neste. Med smigrende lepper og et delt hjerte taler de. Må Herren utrydde alle smigrende lepper og den tunge som taler store ord, som har sagt: med vår tunge skal vi få makten. Våre lepper er våre egne. Hvem er Herre over oss? Siden de elendige undertrykkes, og de fattige sukker, vil jeg nå reise meg, sier Herren. Jeg vil sette ham i trygghet, slik han lengter etter. Herrens ord er rene ord, som sølv lutret i en jordovn, 7 ganger renset. Du skal vokte dem, Herre. Du skal bevare dem fra denne slekt til evig tid. De ugudelige streifer omkring overalt når tomheten opphøyes blant menneskenes barn.